Nå begynner på nytt igjen. Her bor nettopp oppdrettingen til Kjetil. Jobber 24 med denne nettopp for kjærligheten, rettferdigheten, ektheten, selvfølgelig. Nei. Men selvfølgelig, ja. Her er ikke jeg som er... Her er... Undersenga... Nei. Hvor var den blitt av? Den ble jo nettopp blitt av der. Her var nå jeg da. I det var det, men håndklene er hengt opp. Så er det her da. Nettopp her er det. Her var jeg. Det får man ikke med på veggen. Her står det faktisk, jeg kommer tilbake. Gjør jeg det? Oi, til på den nøkkelen, eller hvilken nøkkel som passer inn. For vi ser jo, for her, denne er... Oi, det var liksom ikke legoplasser da. Nettopp. Oi, se, jeg har utsiktet.